ikke noe som jeg har lært meg å tenke annerledes på hvordan jeg skal møte de smertene, heller med glede og i stedet for å være redd. Please begin with your eyes open and enter hypnosis with the finger drop technique by raising and lowering your right index finger, and when it touches down, close your eyes and turn your mental light switch to off. Deeper, deeper, deeper. Mammaen min, det var egentlig henne som snakket om fødsel eller om hypnose under fødselen. Hun brukte det med lillesøsteren min. Og hun snakker om det som en smertefri fødsel. Og søsteren min var stor også. Man kan jo håpe at det er det som kommer til å skje, men det får vi se etterpå. Welcome to your birthing day affirmations. Today is such a wonderful day to enjoy life, to enjoy your baby's birthing time. And these birthing affirmations are for you. Rina er veldig sterke, men jeg klarte å få det både til å føle som press, og sånn at ting ble veldig stram, men jeg er veldig avslappet, så det gjør faktisk ikke vondt. Jeg kan sammenligne med mensesmerte hvis jeg skulle si noen smerte, men det er jo tidlig også. Så jeg vet ikke om de blir sterkere, og det får vi se. I hvert fall ikke smertefritt. Det var mye vondere enn jeg hadde forventet. Jeg klarte ikke å slappe av like godt hele tiden, samtidig som jeg merket det i hendene mine og ansiktet og lydene jeg laget at jeg var. Om jeg hadde spent meg, så hadde det vært 10.000 ganger verre. Så det er i hvert fall positivt.